Forsikringsutgifter kan fort gjøre dype innhogg i lommeboken din. Men har du bil, ja, så må du ha forsikring. Men du kan gjøre en del ting selv for å få ned forsikringsutgiftene dine. Du kan ta godt vare på bilen og ha sikkerhetsutstyr. Det samme hvis du samler forsikringene dine i et selskap, eller passer på å velge riktig leverandør. Nå skal Lasse Billington gi deg noen tips om bilforsikring. Det er i hovedsak fem punkter som er viktige når du skal tegne en forsikring. Det første er å finne ut om du har et behov for den forsikringen du har, og dernest må du finne ut hvilket selskap som dekker dette behovet på en best måte. Har du bil, må du ha bilforsikring, og ansvarsforsikringen er nemlig lovpålagt. Du trenger imidlertid ikke ha en full kaskoforsikring, du kan velge en delkaskoforsikring. Og her er det gjerne slik at du bør forsikre deg mot de store katastrofer, mens flau bris kan du fint bære på egne skuldre. Er bilen din billig og ikke har vært mye, er det helt greit å kjøpe kun en delkasko. Når du har funnet ut hvilke behov du har, da kan du begynne å se på pris. Og da velger du selvsagt det selskapet som gir deg lavest pris på det behovet du har. Når du nå har begynt å sjekke hvilke selskaper som gir deg den laveste prisen på det forsikringsbehovet du har, er det et par ting som er viktig å være oppmerksom på. Det ene er den prisen du betaler for å tegne forsikringen, den såkalte forsikringspremien. Og det andre er den prisen du betaler for å bruke forsikringen hvis en skade skulle oppstå. Her er det viktig å være ærlig og gi sannferdig informasjon når du tegner forsikringen. Det er gjerne sånn at en bilforsikring blir dyrere hvis du har en 18-åring i huset som skal bruke bilen din. Hvis du pynter på sannheten og sier at vedkommende ikke skal bruke bilen din, så får du en lavere premie. Men da vil også forsikringsoppgjøret ditt få lide under det hvis denne 18-åringen kjører bilen ved et uhell. Så gi sannferdig informasjon når du tegner forsikring. Den femte tingen som er kjekk å vite når det gjelder ditt forsikringsforhold, er at du kan klage hvis du er uenig med selskapets behandling av deg som kunde. Det finnes noe som heter forsikringsklagekontoret, som du kan rette en klage til og få en nøytral, objektiv vurdering av hvem som har rett, om det er deg eller forsikringsselskapet ditt. Denne klageordningen er gratis. Det er mulig for deg å påvirke den prisen du betaler for forsikringen din, og sånn spare penger. Ved å ha alarm på bilen din, eller parkere i garasje, eller gjennomføre andre risikoreduserende tiltak, så blir forsikringspremien din lavere. Som regel så vil du få igjen for denne investeringen på lang sikt. Synes du alle disse tingene om forsikring er komplisert og vanskelig, så har du faktisk rett i det. Det finnes imidlertid hjelp. Gå inn på finansportalen.no. Der viser vi fram de ulike forsikringenes dekninger, og du får hjelp til å velge det som passer deg.